Det er den 24. januar 2017, UiT, Norges arktiske universitet, campus Harstad. Og her skal det være karrieredager i dag. Det er tirsdag. Blått er for økonomi, mens gult auditorium er for helse. Gå inn og endre kontonummeret sitt selv, hvis du endrer det. For lederne sin del så handler det om at når de er på farta, så kan de gå inn der, de kan godkjenne timer som de må gjøre før vi utbetaler lønna. Reiseregninger godkjenner dem, lederne har jo et overordnet ansvar. Og veldig mange ledere sliter med tida. De er på farta til hver tid, og har da muligheten til å sette på toget, eller bussen, eller flyet, og få gjort dette. Det er kontorer rundt om i Norge, men ledelsen sitter i Lødingen. Vi har en nordisk sjef i Finland, og ellers er det Lødingen som er hovedsete. Og vi kom egentlig inn i 2000. Ja, ok, men da kan vi kanskje ta noen spørsmål hvis dere har. Nei. Nei, men da er det.
det er på børs eller om det er mer lokale store bedrifter, så er det jo med på å gi noe informasjon fra selskapene til omverdenen. Og da vil jo en revisjon og en revisjonsberetning være med på å øke den tilliten. Altså selvfølgelig faglig flink på skolen, og at man ser et utviklingspotensial hos de personene. Det vil også være personer med integritet, at man står opp for det man tror på, både privat og på jobb, for å si det sånn. De mest komplekse revisjonskundene som er de største problemstillingene. Og det stiller jo helt klart ganske store krav til oss. Ikke bare det til at vi må ha et høyt faglig nivå, men vi må også ha en driv til videre utvikling etter en studie. Hvis vi skal leve opp til det, så er det jo at vi skal jo være med og bidra til å være de som leder an i bransjen. Både med hvitfisk og havbruk og alt som følger med der. Vi begynte å etablere oss som en feriedestinasjon på Senja. Forsvaret, som sagt, tyngdepunktet for Forsvarets operative aktiviteter. FR Fabrikk, industrityngdepunktet i Troms. Samt til bedrifter, hvis man teller med Forsvaret, så er vi over 5000 ansatte. Alt det tror jeg man teller med vernepliktige soldater, da er vi flere. Har over 8 milliarder i omsetning totalt, og vi har 25-årsjubileum i år. Studiet er på Handelshøyskolen i Bergen. Nå er det noen tøffinger som skal bade i sjøen. Enda det er vinter og snø og frost. Det var oppfriskende, herlig. Det var sportig gjort.